Aslı. Aldı. Aldı da så glad i boller kanskje. Ja. Hold i bolla. Hold i bolla. Du må ta det rolig, hold i bolla. Hold i bolla. Hold i bolla, du må ta det litt rolig nå. Så hold i bolla, du må ta det rolig. Ja, men du er utenlatt.